Og da skal vi få snakke litt med Sven René Nygård, som er SFK-kaptein og en av de som har stått bak fotballskolen her. Og dette har gått skikkelig bra. Ja, det har vært helt supert. Litt uheldig med været har vi vært kanskje, men ellers har det vært veldig moro. Jeg tror de liker seg litt når det regner og blir litt bløte og kline til oss, så det går bra. Det ble veldig mange påmeldte til slutt. Ja, det var 102, tror jeg, antall der. Og det er jo over all forventning egentlig, for vi hadde jo håpet på en 60-70 mann da. Og så lenge vi får 102, så frister det sikkert gjentakelse. Men er dette et arrangement som da blir gjentatt neste år? Ja, det kan ikke jeg svare på her nå, men det vil jeg tippe, det tror jeg helt sikkert. Så hvordan synes dere som instruktører det har vært å få møte så mange barn i 7-11-årsalderen her? Nei, jeg synes det er helt topp, ja, og det er veldig imponerende å se på hvem innsats de legger ned og sånt nå, og de er veldig lærevillige. Litt sånn smågrining og sånn blir det jo selvfølgelig, men det er sånn du må ta med det, så alt har vært positivt hittil. Har du blinket ut noen nye store talenter fra SFK i fremtiden? Ja, det er klart, det er mange talenter her ute, det er helt sikkert, men i en alderen her så kan faktisk hvem som ikke har talenter bli den beste senere, så det er vanskelig å finne noen talenter så tidlig egentlig, men noen ser du jo. Da kan vi konkludere med at det har vært en svært vellykket fotballskole her, på tross av været hele uka her på SFKs treningsfelt, og antagelig noe som også blir gjentatt neste.